Ja, jeg Ole Henrik Magga, og jeg har arbeidet mye med samisk undervisning. Jeg har vært professor i samisk i Oslo og i Kautokeino i Tromsø. Jeg har også arbeidet med samepolitikk og blant annet ledet det første sameting i sin tid. Ellers det språk fremdeles som mitt hovedinteresse, og jeg holder på å arbeide sammen med min kone med en ordbok nå i sørsamisk. Jeg skal snakke om Samisk høyskole og det som lå forut for Samisk høyskole, nemlig Nordisk Samisk Institutt. For dette institusjoner som var og fortsatt ganske nye i det samiske samfunnet. Jeg skal snakke litt om bakgrunnen, hvordan dette ble til, og noe om erfaringene derifra, og verdien av det arbeidet som disse institusjonene har gjort og gjør i dag. Altså det hele begynte jo med at unge samer samlet og holdt møter om samepolitiske temaer, og særlig de som var i Oslo og Uppsala og Bergen. Vi brukte å treffes noen ganger innimellom. Og det en av de arenaene hvor tankene om hva skal vi gjøre i samisk sammenheng. Her sørpå det universiteter og institusjoner, men vi har ingen. Og da kom vi på den gode ideen at vi burde opprette slike institusjoner også i Sameland. Og vi burde forsøke å begynne noen sted. Og slik begynte ideene å rulle. Og det førte til at Nordiske Samekonferansen i 1971, der var dette stort tema og ble diskutert. Og da hadde vi også fått professor Israel Ruang fra svensk side. Han pitesame selv, og har arbeidet mye med både samisk språk og samisk kultur, og akademiker på høyt nivå. Og han ble også meget interessert i dette, og vi stod sammen på Samekonferansen i 71 og argumenterte for at vi bør opprette et Nordisk Samisk Institutt. Og det som var det store problemet var jo, hvor skal det ligge? Og selv Israel Ruang var enig med dem som mente at det må jo ligge i en større by noen sted, enten Tromsø, Ume eller på finsk side. Og det ble mye diskusjon om det, så vi måtte avbryte møtet, så å si ta med Israel Ruang over gata til en annen bygning og et annet rom. Og da argumenterte vi for at nei, det bør ligge i et samisk samfunn. For det litt av vitsen med dette her, at det en del, og skal bli en del av det samiske samfunnet. Og han ombestemte seg, gikk tilbake til plenum og sa, nå jeg enig med de unge samene her om at vi bør plassere det i et samisk samfunn, hvor samene i flertall. Og slik ble det bestemt at det skal ligge i Kautokeino. Og slik gikk det til at Samisk Institutt ble opprettet i 1973. Og senere ble jo det en del av Samisk høyskole, det skal jeg komme tilbake til. Og det var mange sider av det samiske samfunnet som instituttet engasjerte seg. Vi hadde en avdeling for lovsaker, altså rettigheter, som var jo veldig viktig. For allerede i 1968 hadde samer på svensk side vunnet en rettssak i Norge om beiterettigheter. Så det hadde vist at det nytter å gå tilbake til de gamle lover og regler og det som har vært, og selve bruken kan skape rettigheter. Vi hadde språk, mange oppgaver om språk. Vi skulle jo kartlegge og gjerne skrive grammatikker
og for de ulike samiske språk. Men et stort problem var at vi hadde flere rettskrivninger, også i nordsamisk var det en rettskrivning på norsk og svensk side fra 1968, og en rettskrivning på finsk side. Så den første oppgaven var å forsøke å forene disse to, altså de to rettskrivningene, og det i seg selv var en lang prosess. Og Samisk institutt var sekretariat for Nordisk samisk språknevnd, som Samerådet hadde opprettet. Og da var vi veldig sentrale i det, for da var vi sekretariatet var Alfisa Keskitalo da, som hadde hånd om den delen av arbeidet, altså med språksaker. Og han var jo en utrolig skarp mann, og det fortsatt. Og han satte seg fort inn, enda han ikke hadde språk som fag, hva det her om. Og i løpet av, det tok jo en del år da, men fra 73 til 78, vi arbeidet i mange år med å komme overens. Så i 78 i Arjeplog, så vedtok Nordisk Sameråd det forslaget som vi hadde laget. Og siden da, så denne rettskrivningen ble jo da akseptert i Norge og Sverige, så etter hvert og Finland. I første omgang var svenskene, departementet sa, hvem har gitt dere lov å endre samisk rettskrivning? Så vi samer har selv gitt oss lov til å arbeide med vårt eget språk, blant annet, og endre rettskrivninger, bestemme ny rettskrivning om det måtte behøves. Så i dette tilfellet var det nødvendig. Så det lyktes jo, og etter hvert så ble jo det tatt i bruk. Og det var en del diskusjon i Norge også. Jeg satt i Samisk utdanningsråd, også der var det diskusjon. Særlig lederen var ikke noe særlig glad i dette her først. Og avisa Sagat var jo svært imot, og omtalte saken nok så negativt. Og det lyktes da, og det den rettskrivningen vi bruker i dag. Siden har jo det arbeidet fortsatt. Neste var jo lulesamisk rettskrivning, som vi forsøkte å gjøre noen ting med allerede da, med å samarbeide mellom nordsamisk og lulesamisk. Det viste seg etter hvert å ikke lykkes. De ville holde på sin egen rettskrivning, og slik ble det. Og siden så har jeg vært selv med på å bestemme rettskrivning for sørsamisk, som vi også har arbeidet mye med, og blant annet skrevet grammatikk, og nå arbeider med en ordbok. Også med pitesamisk og ulesamisk rettskrivning har jeg vært med å bestemme og lage forslag og få det vedtatt. Sånn at det arbeidet vi begynte da har tatt lang tid, men vi er kommet et stykke på vei. Og nå på finsk side er det også en rettskrivning for skoltesamisk, som vi også hadde noe å gjøre med i sin tid i Samisk språknevnd. Så det er jo litt av grunnlaget for kulturarbeid, at man har en rettskrivning. Og det vet man jo ikke minst i Norge, hvor det er flere rettskrivninger, altså for bokmål og nynorsk, hvor grunnleggende det er. Og slik ble da, etter at det var vedtatt av Samekonferansen at Nordisk samisk institutt skulle opprettes, så inviterte Samerådet de nordiske land å velge sine representanter til styret. Og de gjorde det, og det ble ministerrådet som var det organet som Samisk institutt skulle høre inn under. Og Nordisk ministerråd var veldig positiv, og de var svært engasjerte mennesker der, og som var veldig støttende og hjalp oss veldig mye i prosessen med å få dette til. Og slik ble Samisk institutt til fra 73 på Ebenezer-bygningen på Hannulohka. Og siden ble det flyttet til Kulturhuset i Kautokeino, hvor vi hadde felles en del av Kulturhuset som var Nordisk samisk institutt. Og nå som kjent, etter at Samisk høyskole ble opprettet, så er jo Nordisk samisk institutt
gått inn som en del av Samisk høgskole. Og skal da, tingene som vi arbeidet med da, videreført da, og skal videreføres innom Samisk høgskole. Så det var begynnelsen, og vi hadde jo en stab av folk både fra Sverige og Finland og Norge, og den første leder hos oss var Aslak Nils Sara, som var vel samfunnsengasjert, og var en aldeles utmerket leder, og inspirerende for oss alle på alle ting. Og vi arbeidet også med næring, rettigheter, kartlegging av rettigheter, hva har skjedd, hva historien bak det, og hva situasjonen. Også med næringer, blant annet med duetji, samisk håndverk, og særlig det at vi arbeidet også med sjøsamisk duetji, for der var duetji-tradisjonen i mange tilfeller nesten glemt, og flere begynte å arbeide med det, og ble gjort et godt arbeid. Marianne Nilsson fra Sverige var leder for det arbeidet med samisk håndverk, og hun gjorde en fantastisk innsats. Det samme kunne jeg egentlig si om veldig mange av våre folk ved Nordisk Samisk Institutt. Men det ville bli en veldig lang historie. Men alle de som var med, Samuli Aikio, Per Mikalutsi, Leif Halonen, og Alfisa Keskitalo allerede nevnt, altså gjorde en fantastisk innsats på den tiden. Og det var ikke lett, fordi det var det stor motstand mot. I Finnmark var det jo de som offisielt motsatte seg at samer kan jo ikke arbeide med vitenskapelige spørsmål, og særlig ikke med saker som har med deres egen kultur og historie å gjøre. At det går da ikke an. De er ikke nøytrale nok til å gjøre det. Så det fikk vi høre veldig mye. Og de hadde åpenbart glemt at norsk historie hadde ikke vært norsk historie om nordmenn selv ikke hadde arbeidet med det. De kunne jo ikke ha ventet at tyskerne eller svenskene eller amerikanere skulle engasjere seg. Så de engasjerte seg stort i det, både det gode og det dårlige. Det dårlige er jo en del av den forskningen at samisk kultur ble nesten ikke omtalt, og der det ble omtalt, særlig på midten av 1800-tallet, var det veldig negativt. At samer ble definert som underlegne og ikke i stand til å tenke så klart som vitenskapsfolk forventes å tenke. Så det var en trist historie. Men midt oppi det hele så synes jeg vi greide det ganske bra. En sak som jeg husker godt, det var da sameflagget var aktuelt. Og Nordisk Sameråd hadde åpenbart problemer med det der, sånn at de sendte saken over til Samisk Institutt til utredning, som det heter. Og det tok jo litt tid, sånn folk begynte å mase på at skal vi ikke ta opp den der saken etter hvert. Og jeg sa at ja da, det skal vi naturligvis gjøre, men jeg forstår jo Samerådet sånn at de ville ta en pause i arbeidet, sånn at de fikk tenkt seg om, og i mellomtiden kan vi utrede. Og vi laget vel noen slags utredning, men det var ikke så mye å utrede egentlig, fordi problemet var hvorvidt, ja det første var hvorvidt samene selv ønsket et sameflagg. Og det hadde vi ganske trygg på at det var egentlig ikke noe problem. Men problemet var at andre var så negative. Så på toppen av det de hadde uttalt seg negativt om at vi ikke kunne forske på vår egen kultur og historie, men at vi i tillegg skulle ha et flagg. Altså det ble tolket, og mange uttalte seg også i Stortinget om at det her tyder på at noen blant samene planlegger å opprette en egen stat. Og det ryktet spredte de flittig, særlig i Nord-Norge. Og det er jo litt merkelig, for vi som var med å arbeide, vi har aldri hørt om noen ideer i den retning. Så det var ganske ille å få oppleve at folk kunne være så usaklige som å beskylde folk uten at de hadde det ringeste til grunn
til det. Tvert imot, altså Samisk instituttsfolk, Samisk Aslak Nisara var kompanisjef i Alta bataljon. Jeg selv var toppsjef i Alta bataljon. Og Alfis Akeskittal var befalingsmann. Når vi var på øvelse, så var vi omtrent alle med i forsvaret og forberedte oss i forsvaret av Norge i tilfelle noen skulle forsøke på ting som vi ikke kunne akseptere. Så det var ganske trist å oppleve. Men etter hvert så hadde jo etter hvert glidd over at man har forstått at dette var overilet, og det fanns ikke noe rimelig grunn til det. Og etter hvert så har jo blitt litt greier også i Nord-Norge. Sånne anklager ikke fremsettes så ofte i hvert fall lenger. Det var ganske ille å bli beskyldt på den måten, ikke minst som militær befalingsmann, at man så å si motarbeidet Norge som stat. Tvert imot, vi var beredt til å gi vårt liv i forsvaret av Norge, og det er vi fremdeles beredt til å gjøre, så det var fryktelig trist. Men det får nå være glemt, men det er en del av historien. Vi har jo hatt veldig god støtte den gang av ministerrådet, og etter hvert også av departementene i Norge, som har engasjert seg. Og særlig når da Samisk høyskole ble opprettet, og instituttet inngikk jo i det, så har støtten vært veldig bra fra departementet, og de har vist en veldig stor forståelse for at dette er nødvendig, og dette er fruktbart og positivt. Så det skal de ha. Og særlig fra vitenskapshold har vi jo hatt folk som Knut Bergsland, blant annet Asbjørn Nesheim, og flere andre, også samfunnsforskere, som har støttet opp om det arbeidet vi holdt på med den gang, og fremdeles holder på med. Særlig Knut Bergsland, han var min lærer på universitetet, og arbeidet ikke bare med språk, han var jo ekspert på sørsamisk. Og han drev også mye historieforskning, og han var i stand til å lese dokumenter som kanskje mange historikere ikke er i stand til å gjøre, for han var jo språkmann som kunne mange språk. Og etter hvert, så å si, satte sørsamisk historie særlig i sin rette sammenheng. Og de gamle påstandene om at sørsamene er nyinnvandrere sørover, det har han jo ettertrykkelig tilbakevist. Og det er vel ingen i dag som står ved den hypotesen fra 1800-tallets slutt, at samene bare nylig kommet til de sørligere områder, og særlig Rørosområdet har jo vært en slik motstand. Og noen ganger hører man jo enda i dag negative ting fra de deler av Sør-Norge om samer. For eksempel at siden de har snøskutere og biler, så kan de jo ikke være ordentlige samer. Og det tyder jo på at man har en nok så firkantet forestilling om hvordan samer bør være. Altså, de skal ikke ha snøskutere, de skal ikke ha biler. Det var en gang en debatt i Røros, og da hadde jeg med når de nevnte det, så tok jeg fram en kulepenn, og holdt den opp sånn her og sa at jeg skriver med denne kulepennen, og den er ikke samisk. Jeg er fortsatt same, jeg får lov å fortsette å skrive den, og fortsatt være same. Og da var det faktisk noen av de tilhørende på stedet som syntes det var en nok så trist forestilling, og beklaget at det der hadde skjedd. Men i den sammenheng hadde jeg heldigvis en fra Landbruksdepartementet, en politiker med oss, og han var en bra støtte å ha i den sammenheng. Så etter hvert, og særlig i sametingssammenheng, fikk vi opprettet og oppnådd en bra samarbeidsånd og form med folk både fra regjeringen og Stortinget, og det la jeg selv veldig mye vekt på. Det synes jeg har fungert bra.
Og Samisk høgskole har jo vært den som har videreført særlig språkarbeidet. Og det å få undervist også på samisk, så det er viktig for et språk at det brukes i praktisk sammenheng. Og det er det som utvikler språk. Det er ikke nok å bare oversette det skriftlig, eller tolke det en eller annen gang muntlig, men at studentene selv får bruke sitt eget språkgrunnlag til å uttrykke seg. Og det er på den måten språk utvikles, nemlig at man står i utfordringer. Hvordan skal jeg si det? Hva er navnet på det? Og der har jeg hatt veldig mye arbeid med å utvikle terminologi. Altså ord for nye ting i samfunnet. Bare så enkelt som et samfunn er jo viktig å ha et ord for. Og mange andre ting, altså sosiale forskjeller, endringer. Man må ha ord som er dekkende. Og etter hvert så har man utviklet ganske mye bra terminologi, og som dessuten er blitt ganske godt kjent. Kanskje ikke alle ord som er blitt lansert, men det er jo ofte slik at ord må lanseres, og da først får man se om det fungerer. Og mange ord og uttrykksmåter har virkelig vunnet fram, sånn at det har fungert. Og det viktigste her har jo vært hele tiden det idégrunnlaget at vi må selv bygge opp en kompetanse på områder som er nødvendig å kunne om i en moderne tid. Altså samisk kultur er jo kompetent både når det gjelder fiske, når det gjelder reindrift, når det gjelder utmark, og det kan vi. Men det nye krever også sitt, at man kan uttrykke seg og forholde seg til det. Fortsatt er det jo sånn at de beste eksperter for eksempel laksefiske, de finnes i Tana. Og derfor synes jeg det er rart at Sameradioen i mange tilfeller, de ringer til Oslo eller andre steder og spør eksperter der om laksefiske i Tana. Det er kanskje en stund siden at de har gjort det, men det har vi opplevd mange ganger. Og da har jeg sagt at ja, men hvorfor ikke spørre dem i Tana som kan det her fra barnsben av? Og det gjelder på mange områder. Vi sitter inne med veldig mye kunnskap, bare vi har vett og forstand til å bruke det på riktig måte. Det er ikke nødvendig å ringe til Oslo eller til og med utlandet for å få forklart tingene. Den kunnskapen finnes der, og man tar seg tid til å få det fram. Og folk blir engasjert til å bruke sin kunnskap på den måten. Og det har jo fungert på mange måter at folk er blitt mer optimistisk. Og det er på den måten at vi har fått til andre ting. For eksempel samisk teater. Der var jeg med selv i det første styret som leder da vi begynte. Sånn at dette arbeidet har jo etter hvert vokst, og det har også inspirert hverandre at dette går an å gjøre. Og det er mange som har gjort en fantastisk innsats for å få dette til. Så langt synes jeg at de ideene vi utviklet i sin tid, de har vært positive, og i dag er det jo heldigvis sånn at veldig få reiser seg opp og uttaler seg negativt om det, og slett ikke, i hvert fall offisielt, kommer sånne beskyldninger som vi ofte ble utsatt for før. Sånn at det har jo etter hvert roet seg, og man kan arbeide mer i fred og ro og utvikle ting. Mange av universitetene har også arbeidet og tatt opp samiske spørsmål, sånn at særlig Naturligvis Universitetet i Tromsø, som jo har en historie på det. Jeg selv arbeidet på Tromsø museum sammen med Ørnulf Worre i sin tid, så Universitetet i Tromsø har jo en bakgrunn, en forhistorie som også forplikter. Sånn at det synes jeg er veldig bra. Dessverre noen ganger har det ikke gått så greit, fordi jeg husker spesielt når vi begynte med
med arbeidet med samisk på datamaskin og termarbeid og sånn, så samarbeidet vi Universitetet i Tromsø, men etter hvert så tok de over hele prosjektet, sånn at nå er det de som har hånd om det. Jeg ønsker dem all lykke til med arbeidet, så det er det. Sånn at alt i alt så synes jeg at i løpet av den tiden vi har jobbet fra begynnelsen av 70-tallet og frem til i dag, det er jo nå 50 år, så har tingene utviklet seg relativt positivt, og etter hvert er det blitt mindre og mindre motstand. Og det var jo også en oppgave i begynnelsen å fortelle folk hva det her er om, og i samisk har man jo ikke et ord fra gammelt av om forskning, hva det er noen ting. Så vi brukte ordet dotkat, og det er et mønster av finsk dotkia, som betyr å forske. Og jeg husker når jeg fortalte en av mine onkler at hva vi holdt på med, så sa han, ja, hvem er det som har gjort galt? For det dotkat på samisk tradisjonelt betyr jo å forske og spørre sånn som politiet gjør når de skal oppklare en forbrytelse. Hvem er det som har gjort noe galt? Nei, det er ingen som har gjort noe galt, men vi forsøker å finne ut av hvordan ting har vært og hvordan det blir. Og for eksempel hvilke rettigheter reindriften har hatt og har, og hvordan de behandles i rettssammenheng. Og da ble han mer interessert. Ja, det hørtes jo interessant ut. Og det var jo også andre på andre områder som syntes det var bra. Vi forsøkte også, Samisk institutt hadde et prosjekt om fiskeoppdrett. Og det var en stor oppgave som man egentlig burde ha kunnet gå videre med i Indre Finnmark, men det ble noe med det forsøket der, sånn at det var mange gode ideer. Ikke alle er blitt oppfylt eller fullført, men det viser at det var ikke helt borte vekk. Og med Samisk høgskole så har jo det arbeidet som Nordisk Samisk Institutt begynte på blitt en internasjonal sak, for dette er en ting som også arbeides med blant andre urfolk i verden. Både i Australia, Kanada, i Amerika, også i Sør-Amerika, selv om forutsetningene der er nok ganske dårlige, for i mange tilfeller kjemper urfolk der fortsatt med å greie å overleve og greie det daglige, og har ikke så mye overskudd og slett ikke kapital til å gjøre sånne ting som vi heldigvis har vært i stand til å gjøre. Men det er også en oppgave for institusjoner som Samisk høgskole og andre urfolksinstitusjoner i Kanada, USA, Norge og Sverige, Finland, å være med på Russland, og være med på å styrke det samarbeidet. For de har samme behov og samme slags oppgaver og utfordringer som vi hadde, og egentlig fremdeles har. Og det er viktig da å stå sammen, og der har jo det også resultert i at det var Nordisk Samisk Institutt som også var veldig engasjert i å opprette kontakter utover, og vi hadde folk hos oss som deltok på møter, blant annet om ILO og ILO-konvensjonen. Blant annet husker jeg Leif Hallonen, som var en av seksjonslederne, og var veldig aktiv på den fronten. Aslak Nessara var selv veldig aktiv når det gjelder den generelle organiseringen. World Council of Indigenous Peoples, verdensrådet for urfolk, der var han en av de som startet det hele og var lenge med i rådet. Så vi hadde allerede da internasjonale forbindelser, og det
har man jo fortsatt å bygge opp, og det er jeg veldig glad for det er veldig mye å lære. Men også det at vi kan være med og inspirere andre i neste omgang til å gjøre lignende ting som vi har gjort, synes jeg er veldig positivt. Det arbeidet på Samisk høgskole var jo også krevende å få det opprettet, og var jo en ting, men også rekruttere folk og utdanne, men også det at greier vi å våge alle disse tingene som vi gjerne ville gjøre. Og en av de tingene, jeg begynte jo å arbeide med en avhandling om samisk som skulle ende opp i en doktoravhandling, og når jeg var ferdig med den, så begynte jeg å nevne i noen sammenheng om vi kanskje skulle ha professorstillinger også på Samisk institutt. Og det synes nok til og med styret var vel stort skritt å ta. Slik at når Knut Bergsland gikk av som professor i Oslo, så nevnte jeg for han at jeg var blitt forespurt av Umeå universitet om jeg ville komme dit som lærer og søke først lektorstillingen der og eventuelt professorstillingen. Så sier jeg til Knut at ja, men jeg er ikke kommet så langt enda. Så sier han at ja, men du har jo med de arbeidene du har gjort det, når du fullfører det, så blir det fort en doktoravhandling av det. Så vi begynte å foreslå for folkestyr og ledelsen at vi burde ha professorstillingen, men nei, det trodde man ikke riktig på at det gikk an. Så når Knut Bergsland gikk av, så ble jo hans stilling ledig, og da nevnte han det for meg at ja, det blir jo en stilling ledig her, jeg går jo av nå, så om du er interessert. Og det tok jeg som en sånn oppmuntring at jeg søkte med det jeg da hadde av arbeider, og fikk stillinger. Og jeg var ikke enda avlagt min doktorgradsavhandling eller disputert. Men før jeg begynte i Oslo, så disputerte jeg og ble ferdig med den også. Så når jeg begynte universitetet i Oslo, da var jeg doktorfilos og arbeidet der en tid. Men det ble litt tungt. Men poenget var å illustrere at det går aktivt. Altså, vi har folk på Samisk høgskole som er dyktige nok til å være lærere og har vitenskapelig kompetanse til å også være professorer andre steder. Og det forstod man jo etter hvert, og etter hvert så ble det opprettet en professorstilling i Kautokeino som jeg da kunne søke, og det ble litt lettere, for det var litt kortere vei til jobb. Så det er klart det har tatt tid å få både oss selv og særlig andre da, men også oss selv til å tro på at det er mulig å få slike ting som å bygge akademiske institusjoner blant samene. Og det har jo så gjelder også andre, som samisk teater, opprettelse av samiske organer. Så etter hvert så synes jeg at det samiske samfunnet har forstått at vi har potensialet, bare vi gjør dette rett og i riktig rekkefølge. Sånn at den utviklingen har vært positiv, og det samspillet vi hele tiden har hatt med organisasjoner både i Finland, Sverige og Norge, og etter hvert også på russisk side. Sånn at de ideene vi har utformet i Norden, i de nordiske land, er etter hvert blitt ganske kjent også utover andre steder i verden, og har inspirert mange andre til å arbeide på samme måte. Og det er fantastisk å se hvor mye som etter hvert har skjedd i land som ellers ikke har vært så langt fremme. Så til og med i søramerikanske land, mens i Kanada har jo dette vært en kjent sak lenge, og til dels også i USA.
Men at urfolk andre steder i verden også har begynt å arbeide og opprette slike institusjoner, har jo vært veldig inspirerende. Og Samisk høgskole inngår nå i et samarbeid med blant annet Universities of the Arctic og med andre urfolksinstitusjoner og et direkte samarbeid. Og dette begynte faktisk veldig tidlig, allerede på 70-tallet, at man hadde samarbeid. Men den gang var det ganske sporadisk. Men etter hvert jo dette blitt mer fast og i fastere former. Og det får man håpe at dette fortsetter. Nå jo også andre samiske språk, særlig sørsamisk, også etter at rettskrivningen ble til, og det var et vanskelig arbeid, for det var to fronter som ikke var helt enige. Og vi arbeidet mange år, og det var et møte i Snåsa i sin tid, som egentlig løste det hele. Og det var særlig to fremstående språkfolk i Sør-Sameland. Jeg skal ikke nevne navn, men de som vet, de skjønner hvem jeg mener. Når de to ble enige, så løste det seg. Og det gjør at sørsamisk rettskrivning nå akseptert, alminnelig akseptert av alle sammen. Det ikke noe særlig diskusjon lenger om hvordan det skal være. Og jeg går ut ifra, og jeg håper at det samme skjer med umesamisk, som jo ikke har en sånn lang tradisjon med skriftspråk, og heller ikke pitesamisk. Og pitesamisk jo så en veldig liten gruppe. Mens lulesamisk derimot står jo atskillig sterkere. Og når jeg ser på lulesamiske tekster, så virker de veldig bra, altså som bruken av det samiske språks muligheter til å uttrykke seg. Så jeg finner langt flere ting å stusse ved, eller til og med kanskje ville ha kritisert i bruken av nordsamisk, både skriftlig og muntlig, mens derimot særlig lulesamisk. Der har de veldig gode oversettere, og jeg håper at umesamisk og pitesamisk kommer etter. Etter hvert også sørsamisk, og også der det naturligvis behov for å se etter i tekstene hvordan særlig norsk påvirker, norsk og svensk, og det har vi også opplevd i nordsamisk. Så norsk og svensk påvirker mye, og for ikke snakke om finsk påvirker veldig mye på finsk side. Så tekster skrevet på finsk side ser man veldig tydelige spor hvordan finsk språk påvirker, men det på en måte ikke så farlig, fordi det jo et slektsspråk som står samisk nært, det et søsterspråk til samisk, så det som ikke så negativt som det at setningsforbindelser og setningsoppbygging påvirker så mye av andre språk at de som virkelig snakker språket i mange tilfeller kan få problemer med å forstå hva det som menes med dette her. Sånn bruker ikke vi si det. Sånn at det en veldig stor utfordring at denne fornyelsen skjer på den måten at folk greier å følge med. Og det krever i sin tid at det undervises i det språket. Og heldigvis nå så har man jo undervisning, særlig i sørsamisk har man jo hatt undervisning lenge i grunnskolen, og i lulesamisk også. Mens denne umesamisk og pitesamisk står jo veldig mye svakere. Så det blir en oppgave for dem å gjøre dette arbeidet. Men det klart at det et ressursspørsmål. Jeg håper institusjonene og organisasjonene ser det her og prioriterer det arbeidet og den enorme oppgaven de står overfor. Det klart at det en stor oppgave. I Norge har man 2 skriftspråk, og det allerede en ganske stor sak. Men i samisk skulle man da
en rettskrivende sørsamisk, en for umesamisk, en for pitesamisk, en for lulesamisk, en for nordsamisk, en for skoltesamisk. Og dessuten på russisk side har man naturligvis sin rettskrivning, men det har visst nok staten bestemt. Det var en gang noen som klaget til meg og sa at i Russland vil de ikke ha andre bokstaver enn russiske bokstaver for å skrive samisk. Kan det være rett? Og jeg sa da at det er det jo egentlig ikke, fordi i de internasjonale normer så gjelder det i hvert fall i prinsipp at hvert folk skal få bestemme om sitt eget språk og sin egen rettskrivning. Men det er lett sagt, men ikke så lett å gjennomføre overalt. I de skandinaviske landene er jo heldigvis ikke det problemet, selv om departementet i Sverige skrev til oss at hvem har gitt dere lov å endre rettskrivningen i samisk? Og da svarte vi tilbake, som Aslak Nisara skrev på vegne av Nordisk Samisk Institutt. Samene selv har bestemt seg for en rettskrivning for sitt eget språk, og vi tenker å fortsette å bestemme om vårt eget språk. Og siden så hørte vi ikke mer om det. Så det var ganske uvanlig for dem at vi skulle bestemme noen ting. Så alt i alt så har dette gått relativt greit, men det er klart at de samiske språk står overfor en veldig utfordring å greie seg i den konkurransen som de riksspråkene betyr. Og det er naturligvis en helt normal sak. Dette ville skjedd. Det er ikke noen ond vilje noe sted, men det er noe slik at de større språk som brukes mer både i media og i skriftlig form, at de får en makt som er ganske voldsom mot de mindre språk. Det ser man overalt i verden, sånn at det er nok slik det er, og det er som naturen. Det er ikke så mye man kan gjøre med det annet enn å gjøre sitt beste med å skape og fremme sitt eget språk og sin egen kultur. Og det er det handler om her. Og i dag er det jo heldigvis ikke noen som for alvor mistenkeliggjør det arbeidet med at dette er noen ting, at man ønsker seg en samestat og den slags tanker og beskyldninger som var ganske trist. Men nå er vi jo kommet heldigvis lenger enn som så, og jeg håper at den utviklingen fortsetter. Altså, utgangspunktet her er jo de som var veldig aktive, og i sin tid så ble jo CSV lansert som det samlende symbolet, og det var fantastisk hvor mye det betydde. Altså disse tre bokstavene, CSV, som har blitt tolket veldig på mange måter. Og den som lanserte det var Anders Guttormsen. Han var i sin tid redaktør av Nuortanasti, den samiske avisa. Og en dypt kristen mann. Og også han på en måte indirekte skulle bli beskyldt for noe som ville ha vært så langt fra han, at han skulle drive og undergrave Norge eller på noen annen måte gjøre gale ting. Det var jo ganske fantastisk. Og han skrev om dette her og oppfordret til å bruke dette symbolet. Og det har jo egentlig vært mye av det som har ligget. Det er jo vanskelig her å egentlig skille mellom hva som var hva. Vi som arbeidet med Nordisk Samisk Institutt, vi var jo en del av denne CSV-bevegelsen. I hvert fall ble vi gjerne oppfattet det sånn, og vi hadde ingenting imot å bli oppfattet sånn. For dette var folk som vi var veldig glade for å ha, som var engasjert, og det var ofte veldig unge folk også, sånn at alle gode krefter, når de arbeider i samme retning og bruker vett og forstand, og så kan det lykkes. Og man må også da lære seg å beherske seg. I sin tid så var jo folk veldig skeptiske mot myndighetene, og særlig de i Oslo. Men der må jeg si at det hadde god grunn til i mange tilfeller på den tiden.
Men der må jeg si at vi har hatt veldig gode erfaringer. Først da med nordisk, de nordiske myndigheter i København, men etter hvert også med myndighetene i Norge særlig, og i mitt arbeid med Sametinget så opplevde jeg mange gode ting. Det hendte naturligvis at vi fikk nei, og det må man være forberedt på. Men jeg opplevde også veldig mange mennesker som var forstandige og forstående, og som jeg husker i lang tid etterpå. Jeg vil ikke begynne å nevne navn, for da vil jeg utelate noen som også burde vært nevnt. Men alt fra statssekretærer til ministre og folk på Stortinget. Daværende stortingspresident var veldig positiv, og jeg ble mottatt, som Sametingets president ble mottatt, omtrent som en kollega på Stortinget. Og etter hvert fikk vi et veldig positivt samarbeid med de fleste departementer. Og jeg hadde som prinsipp at siden jeg var valgt som øverste leder for Sametinget, så skulle jeg ikke ha møter med sekretærer og de på det nivået. Jeg skulle møte de på politisk nivå, og slik ble det. Og det har jo Sametinget fortsatt med siden, at man må få snakke med dem som virkelig bestemmer. Og der har jeg ganske mange, jeg må si faktisk de positive opplevelser dominerer langt utover de negative. Det er klart at vi fikk nei mange ganger, men det må man også være forberedt på når man da arbeider som politiker, men også som representant for en vitenskapelig institusjon. Alle får ikke sånn som de gjerne vil ha det. Sånn at alt i alt så har vi også greid å få en forståelse for det vi arbeider for. Og den forståelsen har etter hvert bredt seg utover at man også blir opptatt av hvordan urfolk har det i andre land. Og det har jo norske myndigheter i mange tilfeller også vist interesse for, og støttet folk som er i vanskelige situasjoner. Sånn at, og det synes jeg vi har et ansvar alle sammen, ikke minst Norge og de nordiske land, som har ressursene til det, og står fritt til å engasjere seg der de vil. Sånn at til sammen med samiske organisasjoner så er det gjort mange gode ting utover av innsats som hjelper også andre enn bare oss her hjemme. Og det håper jeg både vi samer og myndigheter i Norge og Sverige og Finland, også Danmark har vært ganske positiv, at de fortsetter med det. Problemet er jo at det er ikke noen som har fastsatt det endelig. For det er lagt som et dikt, at man kan legge det man vil i enten velvillig eller illvillig. Anders Guttormsen hadde jo mange forslag som Tjale sami viljet, skriv samiske brødre, CSV. Men noen hadde jo den tolkningen at det er Tjeko sami veka, det skjulte samiske her. Det var vel de som var mer negative til og ville mistenkeliggjøre her. Og til det mer lekende, kjørastekke sami vida seppot, renn samer videre. Så det er mange tolkninger av den, både humoristiske og mindre humoristiske. Det er litt som en del av det der, at du kan legge det i det som du selv har fantasi til å legge. Det ligger åpent. Jeg har ikke hørt den endelige tolkningen av hvordan det egentlig skal bety. Og det er at det er et redskap som kan brukes gjennom tiden, alt ettersom tiden endrer seg og etter behov, hvordan man vil bruke det. Vi har jo hatt veldig respekt for rettsvesenet, ja, også for politikere, men rettsvesenet var liksom det ankeret for samfunnet som bestemmer hva som er rett og galt. Og det som er da ille er at den vindmøllesaken, som jo Høyesterett
ga samene rett i. At slik det. Og da det ganske ille, ja, det tragisk, at regjeringen ikke aksepterer det. For det har vært en ABC i de demokratiske land at Høyesterett bestemmer i siste instans. Og det har jo vært sånn i Norge helt til nå. Så jeg veldig sjokkert og skuffet over at en norsk regjering kunne gjøre det som denne regjeringen nå har gjort, nemlig ikke akseptere en høyesterettsdom. Det det triste. Og jeg hadde aldri kunnet forestille meg at det kunne skje.